Skylight og nummer tre Lilium Sisu utvendig lenger ut kommer 7M og Pocahontas. Galopp har det vært for 5 Nordic Beauty som er borte. 7M og Pocahontas forsøker seg langt der ute, men det er nummer 1 Spicy Amazing som er i teten med selskapet av 2 Skylight. Med bak de lurer 3 Lilium Sisu, lenger ut 4 Inside Sun. Det er nummer 2 Skylight som er i front her nede den borte langsiden. 3 Lilium Sisu svarer opp nummer 4 Inside Sun som da blir hengende der ute. Dette så ned et spor i annen utvendig samtidig som Lilium Sisu trykker på nummer 2 Skylight. 500 meter, 109,8. Mika Fors fortsetter massasjen på nummer 2 Skylight. Side om side Skylight og Lilium Sisu. Det blir lengder ned til nummer 1 Spicy Amazing. Ned i leder ryggen da med nummer 1 Lilium Sisu. En Spicy Amazing med som tredje galopp for 4 Inside Sun. Lenger bak tid, Tami Nara drar nå med seg nummer 11, Face the Wine. Opp til 1000 meter kommer nummer 2 Skylight som åpner 1 kilometer her sammen med Magnus Tein Gunnarsen på 1.11. Har da en runde igjen til mål ut i anspore Lilium Sisu i rygg på lederen, en Spicy Amazing. Andre par utvendig tid, Tami Nara, tredje utvendig 11, Face the Wine. Bak Face the Wine lurer 12, Lady Nova, så har vi innvendig 8, Farajay. Nina Eli har gjort seg bort på galopp, samme skjebne 7M og Pocahontas. 2 Skylight straks ut mot den siste langsiden har på utsiden av seg nummer 3 Lilium Sisu. De tar Minara an utvendig, tredje stians på 11, Face the Vine, fullt av 12 Lady Nova. I lederyggen en Spicy Amazing foran nummer 8 Faraya E. Nummer 2 Skylight, 3 Lilium Sisu tilbake og trykker. Tita Minara an utvendig, leder ryggen 1, Spicy Amazing. Forsøker i sporen gjør 11, Face the Wine. Får der med seg nummer 12, Lady Nova, 1500 meter, 12,9. 2 Skylight kommer her inn i den siste svingen med nummer 3 Lilium Sisu på utsiden i rygg på lederen 1, Spicy Amazing. An utvendig Tita Minara, lenger ut kommer 11, Face the Wine. Har med seg nummer 12, Lady Nova. Her kommer de utgangen av svingen, Skylight i tete, nummer 3 Lilium Sisu kjemper på som en løve på utsiden. 3 Lilium Sisu har et lite grep på 2 Skylight. Lilium Sisu bakfra kommer 12 Lady Neva, men det er finsk Sisu. Det er nummer 3 Lilium Sisu og Mika Fors Petri Salmela. Kjapp ut innvendig her nummer 1.